Ja, nå er det 18 år siden jeg var her sist og hadde workshop med gruppa. Og noen skal vi møtes igjen. 18 år, mye må ha skjedd i dette landet på den tiden i alle fall. Så det blir utrolig spennende å se. En ting er hva man leser om i avisen, en annen ting er å oppleve det ordentlig. I 1993 var fotografen Morten Krogvold i Sør-Afrika for å holde kurs på en undergrunnsskole for talentfulle fotografer. Siden den gangen har skolen utdannet verdensstjerner og har blitt en av Afrikas viktigste skoler for dokumentarfotografi. Nå er Morten tilbake for å møte sine gamle studenter og for å hilse på nye talenter. Could we go up to this paint, the house with the painting? The house, yeah. The house with the painting. Yeah, see if something is happening up there. Rita! Rita! Masjallah! Bildene tar underveis, blir til en utstilling med inntrykk fra dagens Sør-Afrika. Fotografiet ble en viktig stemme i kampen mot apartheid. Bildene som ble smuglet ut, åpnet øynene til en hel verden. Sjåføren Joseph vokste opp i bydelen District 6 i Cape Town, en mangfoldig bydel som apartheidstyret jevnet med jorden da Joseph var 10 år gammel. Han gleder seg over det frie Sør-Afrika og bærer med seg ordene Nelson Mandela sa da han ble løslatt i 1990. Forgive, but never forget. That was his words. Forgive, but never forget. And up till today, that words stand true. Yeah. It must be fantastic. And this was now... What a feeling you had. It must be wonderful. Yes, because everybody was rejoicing. Yeah. It's like we are now, we are a free people. Yeah. We can go anywhere. We can go live anywhere. The people of South Africa are free. Sør-Afrika, med sine 50 millioner innbyggere, har hatt en fantastisk utvikling siden apartheid ble avskaffet. Men Sør-Afrika har også den tvilsomme æren å være det land i verden med størst avstand mellom fattige og rike. De kan bare løpe rundt hvis de vil. 20% av sørafrikanerne mellom 14 og 49 år er HIV-smittet. Ja, good. 40% er uten arbeid. Det er mangel på boliger, skole og helsetilbud. Mange hevder at raseskillet er byttet ut med klasseskillet, og at lite har forandret seg for de svarte og fargede. Ja, perfekt, perfekt. Beautiful. Thank you. Thank you, my darling. Beautiful, beautiful. Helt fantastisk fint. Det er så organisk måten å stå på i den nydelige scenografien. Og så får jeg den vinden som gjør at ting blir litt skjevt mot de mer gåsøende fine komposisjonene, og så blåser det, og så får det hodetørkelet sitt inn i vinden, og så plutselig er det et bilde i stedet for en avbildning. Men ingen fotograf noensinne klarer å finne ut hva det er, men du ser det med en gang. Bitte lille forskjellen. Morten Krogvold er spent på å møte studentene han hadde workshop med for nesten 20 år siden. Hallo! Flere av dem har blitt til store stjerner på fotografihimmelen. Hallo, my friend! You look exactly the same! You look exactly the same! Yeah! You look exactly the same! Fantastic to see you! And how are you? I'm very well. Yeah, I see that. I think at the time I was a young photographer, inexperienced. And I think that the Martin's workshop at the time, I think was some kind of breath, fresh air. And congratulations with all the success, fantastic. Thanks very, very and much. And we knew, of course, it's fantastic what's happened to you. Jodie Beaver, she's a world star now. One of the top people in photography, in the documentary. Hello, my friend. Hey, how are you, Martin? Hello, my friend. You look the same.
I think South Africa has changed for both for the worse and the better, depending where you're standing, where you're coming from. At the time, we're emerging from the apartheid past. We didn't have access to the higher learning of institutions. And Martin Workshop at the time, you know, was kind of those workshops that gave us access to alternatives. But you must look at that picture that Sally brought. Oh, okay. Okay. Well, I think you look exactly the same. Well, so you see, I was younger. Well, that is not much. I was younger, but this is lovely. Yeah. That's lovely. I dag skal jeg møte nye studenter på denne skolen. En skole som er grunnlagt av et par av de virkelige ikonene innen fotografi. Jøder som var her på 70-80-tallet, som grunnla skole for svarte. Så det blir utrolig interessant å se hva de holder på med her. Morten er tilbake på skolen der han underviste. The Market Photo Workshop har gått fra å være en idealistisk skole, med tilbud til svarte som ellers ikke fikk lov til å fotografere. My name is Morten. Hello. Til å bli en av Afrikas aller viktigste fotoskoler. It's nice. So it's the absence also of people, kind of. Yeah, I like that. Making the spaces surreal and mysterious. Yeah, and we have to think ourselves, the audience. Yeah. Very interesting project. And you can feel a sort of loneliness, awaysomeness. I also like that you're taking it from the high angle. So you look down. Very strong work. And congratulations, it's very nice. Very nice work. Pleasure. Han utforsker noe melankolsk, nesten scary ved disse tomme bildene. Og så går han ned, var så frekk å gå inn i mørket, nesten sprenger fotografiets rammer på at han fotograferer der hvor det ikke er noen ting, og disse opplyste flatene. Så han klarer å skape seg en sånn slags stemning som jeg kjenner igjen fra bilde til bilde, og da betyr det at han er på vei. Men det var jo det vi opplevde for 18 år siden også, å finne disse fantastiske talentene som holder på her. Man tenker alltid USA, de store metropolene, men så er det ofte i disse landene det mest spennende finnes. This could be the cover of a book or something. Yeah. And I also think this is beautiful. You create his story immediately. Yeah. I like it very much. Very good. Yeah, very good. I think it's very nice. Yes, nice. Yeah, do a self-portrait, yeah. Thank you, my friend. Thank you. Good luck, and we keep in touch, okay? Soweto har blitt symbolet på frihetskamp, men også et symbol på fattigdom og håpløshet. Det bor 3,5 millioner mennesker her, i alt fra store, praktfulle villaer til små, elendige blikkskur. Men myndighetene satser stort på å bygge nye hus, skaffe skikkelig toaletter, strøm og vann og skolegang. Og folk flest ser litt lysere på fremtiden. Hallo. Nice houses. Nice. I was here 15 years ago. And now it's so much better. Yeah. I think they're quite nice. Yeah. Thank you. Du ser hvor bra dette blir, at staten bygger disse husene som de har for gratis. Det er jo helt utrolig. Så nå er det jo håp for alle disse. Nå ser jeg det, håpet er å flytte over gata. Og det vil jo bli et helt annet liv å bygge toaletter her. Bare det er jo helt en revolusjon. Det er helt utrolig. Det er veldig morsomt å se. Hei! Hallo!
Hello. Hello. Hi. Hello. Hi. Could you sit down, please? Yeah. Okay. Yes. Beautiful, beautiful. Now it's perfect. Jeg er veldig opptatt av å komme inn her og se at de har det ordentlig. Hallo! Ja, dette er ikke det Afrika jeg har fotografert for 15 år siden, altså det skal jeg hilse oss i. Utrolig bra. Det er jo kult, da. Manela sånn, da. Så skjorta, så ja. Not, we're gonna not wait. Best time. Yeah. But we're gonna convince you. Thank you, good luck. Cheers. Nice to see you. Same here. See you, Ruth. Hey. Yeah. We will keep up the passion. Når jeg kommer fra Sør-Afrika nå, som har enorme problemer, men jeg ser fra jeg var der forrige gang, så skjer det noe. Selv om selvfølgelig sør-afrikanske lavere klasser synes dette går for sent, så har det skjedd noe. Det som gjør dette bildet, synes jeg, ok, det er at i det øyeblikket jeg så det, så denne personen her ute som en skikkelse, så er det malt. Så den skikkelsen som ligger ute i kanten mot henne, og så det tørklet som vinden tar, som forsterker en form mot dette vinduet, det gjelder hele tiden å få det man ser inn i en form. For hvis det ikke blir en form, det er akkurat som musikk og litteratur, hvis det ikke er en form og rytme i det, så hjelper det ikke hva motivet er. Det må jo alt du ser, det må kjøres inn i en form. I de afrikanske land, særlig Sør-Afrika, så er det en økning i levestandard, i hvert fall som gjør at barna hennes vil sannsynligvis få det bedre enn henne. Og bare det er jo veldig flott for foreldre å vite, at det går i retning for slekten videre.